er Mats Mekker, og i dag skal jeg forklare hvordan du kan reparere et kjede. Det første du trenger er selvfølgelig en kjedekutter, som man finner i kjøkkenskuffen. Og så trenger du et kjede som du skal reparere. Et kjede består selvfølgelig av ledd, men man sier at ett ledd er den innre delen her, og den ytterdelen her. De to sammen er ett ledd. For å skulle kunne kutte et kjede, så er du nødt til å sette kjedekutteren mot den pinnen som står i midten der, og dytte den gjennom. Det kan være litt hardt, så tar man i. Når man kjenner etter, så kjenner man at det begynner å bli mer motstand etter hvert. Når man kommer dit, så er det viktig å ikke dytte den pinnen helt igjennom, med mindre man ønsker å kutte det helt. Det som skjer nå, at jeg kan ta denne, samtidig kunne feste denne på igjen senere ved å dytte denne inn. Hvis du har fjernet et ledd som er ødelagt, og skal skjøte sammen igjen, og du har beholdt den her på den andre siden, så kan man da plassere denne tilbake igjen, så kan man dytte den inn igjen. Det er viktig at du kjenner etter, og ikke dytter lenger enn du skal. Du kjenner at det gir etter. Her ser vi at det fortsatt er litt igjen, så jeg må dytte den litt til. Så vi prøver å skru opp igjen. Noe som er vanlig er at den delen av leddet blir helt stivt. Da går det an å bende litt fram og tilbake. Da er det mykt igjen. På en del kjeder så følger det med et løst ledd. For å kunne feste to deler av et kjede sammen da, så må man ha to av disse tynne endene. For dette utgjør til sammen et ytterledd. I tilfeller hvor man skal bruke ekstra leddet, putter man den ene inn der. Og den andre motsvarende inn i den andre enden. Dytter man disse mot hverandre. Og drar til. Nå kan du også reparere kjedet. God tur!